Har du lyst til å se et tips som verken er nyttig eller tidsbesparende, men garantert morsomt? Da bør du følge med på dette tipset. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I Windows 10 er det mye ny funksjonalitet. Windows 10 er optimalisert for mange forskjellige typer enheter. Det kan være mobil, nettbrett og vanlige PC-er, men de er også optimalisert for de som bruker touchskjerm. På disse enhetene er det vanlig å ha et skjermkeyboard eller en on-screen keyboard, slik som du er vant til å finne på for eksempel en iPad eller på telefonen din. Det du kanskje ikke visste var at det innebygde skjermtastaturet i Windows 10 også kan brukes dersom du ikke har touchskjerm eller nettbrett. Følg med, så skal du få se hva vi kan bruke dette til. Ved å aktivere skjermtastaturet. Og det gjør du ved å høyreklikke her nede på linjen og velge vis tast for berøringstastatur. Og da aktiverer jeg den lille ikonen her nede som du ser er selve tastaturet. Det eneste ting jeg gjør da, det er å dobbeltklikke. På skjermtastaturet har du for mange forskjellige typer emojis og symboler som du kan bruke. Så la oss prøve oss på noen av dem. Da kan vi starte med en bursdagsmail. Her kan vi da legge inn symboler. Og her er det bare å legge inn relevante symboler i meldingen. Du kan selvsagt også bruke de i Word og Excel og alle de andre Office-programmene. Her er det ingen stopp. Det er bare fantasien som setter grenser. Og her har du et rikt utvalg som du kan bruke på forskjellige typer programmer. Det var alt vi hadde for i dag. Likte du videoen, gi oss en tommel opp og abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.